kompetanserekrutør. Den gjør veldig mye forskjellig. Vi har alt fra vanlige ordrer til bestillinger. Vi har med begravelser å gjøre, vi har bryllup, vi har små ting som en vanlig hverdagshilsen. Vi har varebehandling for produksjon av til salg i butikk. Vi ferder ut på oppdrag, drar til kirkene og pynter utstilling og holder butikken i orden og fin. Nå så står det å lage bukett. Da er det en bestilling til en dame som har bursdag. Og da er det friske, fine farger det skal gå i. Og det er jo blant annet en av tingene vi gjør nå for å få ut produktene våre. Så står vi da og tar dem imot og lager dem da, så får de bringt ut fortløpende på dagen. Det er veldig givende. Det er i hvert fall sånn som for meg, så har det jo blitt at man jobber jo med levende materialer. Og det blir jo, bare det gjør jo noe med en person. Så å være en dekoratør består av veldig mye. Det er ingen dag i likhet. Vi jobber jo med folk, med alt vi gjør. Jeg har jo med kundebehandling og yte service til kundene våre, og gi det beste produktet til dem. Og vi får nå også utfolde oss veldig kreativt. Hver dag er jo forskjellig. Det er veldig mye du kan gjør som blomsterdekoratør, bortsett fra bare stå i butikk. Du kan ta utdanning videre som botanisk design, dommer, eksperimentell formgiving, innlands og utlands, internasjonalt. Og du kan bli frilans, og du kan ta mesterbrev. Så starter det jo med ett år på design og håndverk, og så kan du da velge retningslinja til blomsterdekoratør. Og etter der så har du jo to år som lærling i bedrift. Og da er det jo, så gjør man jo egentlig alt som en vanlig blomsterdekoratør gjør. Men at det går jo innom alle kompetansemål da.